What's up? Versjonen, ja, stemmer, jeg begynte å filme. Vi skal... Burrata langt oppi organen her. Det blir en superkjapp intro. Jeg filmer med Ole Vold i dag. Lært mye av den prosessen her. Bruker to kameraer blant annet. Det litt grann fett. Det gikk ut til helvete. Ikke misforstå, for at lyden var helt dust. Så det var noen der som påpekte at kanskje jeg burde ha hatt mikrofon. Ja, det dog ikke. Uansett, kjapp introduksjon av meg. Hvis dere ny på kanalen her, så mitt navn Fredrik Haraldsen. Jeg 25 år. Jeg bor i kollektiv med Nelly og Markus. Selv om jeg ikke har vært her på to uker. Mikrofonen? Nei. Nei, ok. Ja, veldig bra. Ja, I support you. Ikke, for Guds skyld, ikke ta alt vi sier I denne videoen som sannhet. Det kan jeg, vi snakker kun dritt. Jeg tror at her det mye som ikke burde brukes som mal. Kjempespennende, ja. Dine kvinnelige følgere har spurt om. Ja, det er mange av dem. Ja. Det du skulle sett på statistikken min. Det var en rolig snikskrut. Det var, vet du hva, jeg prøver å få menn mer engasjert her, men jeg ser at jeg lager innholdet til det her. Hva prosentandelen din? Jeg tror det på... Det 81, synes jeg. Fy faen! Ja. Og jeg veldig takknemlig for dere jenter, herregud. Altså, jeg vet ikke hva jeg skal gjort uten dere. Da tror jeg du mer Hercules. Tror du det? Ja, eller det manginaen min som tiltrekker seg? Eventuelt. Synkronisert period, kanskje? Et eller annet her. Det første til deg, Ole, og du jo en... Følelsen spiller. Står ikke det på Tinder, eller? Jeg har ikke Tinder. Nei, ikke jeg heller, faktisk, for første gang. Ja, jeg bruker kun i serien. Nei. Eksistensiell angst av Tinder, ja, men så tror jeg på min. Men har du alltid gjort det, eller har du kommet gradvis? Jeg kommer gradvis jo eldre, ja. Det bare se at, vet du hva, det er null håp her. Altså, det situasjonen kommer opp til. Ja. Hvorfor viser ikke vi gutta like mye følelser som jenter? Det så djupe spørsmål, liksom. Ja, altså, det er sånn. Hvorfor blir gutter som tiss har, og det Ja, jeg hadde egentlig håpet på... Oi, jeg ser, ja, det bare... Ja, det mye snacks her, men... Nei, grunnen for at gutter ikke viser like mye følelser... Det rett og slett, for jeg tror ikke det like akseptert i dag. Nei, det og det fælt å si det, men jeg tror at det henger litt grann igjen. Ja, det gjør det. Ja, det gjør det. Det samme som at damer skal... Stå på kjøkkenet. Som like gammel stereotyp som at menn ikke skal vise følger. Det jo det å skru i bil, så blir vi ofte nervøse. Litt hard, men også nervøs. Ja. Jeg kan ikke skru bil. Nei, jeg kan ikke skifte bær engang, jeg ser. Men jeg har alltid vært en følsom gutt, selv om ikke jeg alltid har vist det på YouTube. Ja, for han en følsom spiller, nemlig han faktisk det. Det mye følelse i det maskineriet her. Ja. Men... Sosopat du ei. Nei, jeg skulle ønske jeg var en sånn... Vet du hva, det tenker jeg alltid, altså. Ja, det var sånn. Ja, men det hadde du absolutt. Ja. Men du har jo blitt mindre og mindre sociopat etter hvert som du har blitt kjent deg, for du var skikkelig hardbarka av Nord-Norge, kommer ned dit, fuck alle youtuberne, og så går det et par år, og så det bare en bamse, ikke sant? Så, men vi kan fortsatt fuck noen youtuberer. Ja, men det må være lov, tenker jeg. Å se de 19% av gutter og menn, synes jeg, begynner å vise mer forløpelser. Gjør det. Det veldig viktig. Det betaler seg. Det gjør det. Neste spørsmål Kristin Jensvik. Kristin Jensvik? Det eneste som står her. Det eneste som står her, så jeg... Hva bare skrev, Kristin? Ja, nei... Hvorfor... Lykke til, skal vi danse? Ja, det var bra. Hva skulle dere ha til fortjeneste for å suge en gutt? Wow, jeg merker at det var mye dypere for min del. Nå ble jeg skikkelig... Fordi av dere som følger meg eventuelt, så må jo dette være kjempestort. Ja, det her blir jo comeback.
Ja, et sku. Men det trenger vi aldri. Det renser, ok? Det er bare å få beina tilbake på innbyrdet, ok? Ja. Se deg selv i hvite øyre. Det har vært en pangstart, ja. Det vil jeg absolutt si. Men hvordan vi... Fatt, blir du å ha det i titt? Å, du er typen som har det. Jeg er typen. Fy faen. Det her blir jo, nå blir jo litt visninger rett på. For kanskje gutta kommer? Hæ? Hvor ligger tissen i boksen deres? Min ligger for det meste rett ned. Ja, men det må du nesten, fordi den er så svær at gravitasjonen tar den. Vi kan si det. Ja, min er ofte til samme klot og til venstre. Hvertfall hvis det regner. Ja. Ja, nei, han må ligge, jeg er litt nøye på det, han ligger en fin linje. Er det sånn før du går ut døra, bare, åh, det her blir en bra dag, så skal du bare sørge for at det ligger rett ned, og da er du klar for verden? Ingen ja, ok, ja. Det er en helt annen sak. Kan man få gode venner, selv om det bare er gutter, liksom at gutter... Kunne ut etter å... Ja, jeg har vært igjennom en reise der, for jeg trodde jo sånn helt hypotetisk at hvis det er en gutt og en jente som er heterofile, og de synes hverandre er attraktive, så skal det teknisk sett ikke gå. Og være vannet. Ja, men jeg har blitt eldre. Jeg har vokst på det, og jeg har merket at sånn, med en gang jeg har dame, som du påpeker at er 99% av tiden. Ja, så er det ikke noe problem. Jeg synes at det kan ha vært tricky før, men jeg synes det skal være egentlig. Jeg tror det er bedre hvis du er single. Ja, det tror jeg også, for at vi er jo noen ekle kåtebeist. Ja, vi er det. Absolutt, og det er noe vi skal formidle til dere, selvfølgelig hvor det er. Kan ikke si noe annet. Du kan synes noen er pene og likevel ikke mål. Ja, ikke sant. Uansett hvordan kjønn du er. Siden dere elsker rumpe, blir dere ikke kåte av kirsebær? Er det balls? Kanskje? Jeg blir jo ikke kåt av balls, men jeg ser jo aldri på lesbian porn. Nå, balla får ikke noe... Nei, det er ikke noe... Nei. Ja, men det er jo ikke det samme. Rumpe og balla er ikke det samme. Nei, det er ikke det samme. Hvis du mener at rumpa, de ser ut som testikler som dør. Må du sjekke rumpa? Ja, ja, ja. Det er ikke bra. Fy faen, kan du se for deg? Da må du være 111 hvis rumpa de ser ut som en pung. Ja, fy faen. Så det er ikke meningen av kroppsskjeng her, hvis rumpa de ser ut som... Ja. Pong, så... Nei. Nå fuktighetskrem eller legetime, altså et eller annet, ok? Hvor ofte runker dere? Hæ? Skal du svare? Ja. Skal du svare? Nei, minst 7 ganger i uka. Ja, det er min, og det er ingenting å si om man har sex eller ikke. Nei. Men iblant så er det nesten digger å ta seg en runke. Ja, men det er så litt your private time. Yeah. Du får se på hva du vil. Det går som yoga. Ja, det er som yoga. Ja. Det handler om å strekke ut lemmet. Ja, nei, jeg er med på den sju. Ja, det er litt sånn, det er et ritual da. Ja. Tror du da vi blir eldre at vi gjør runke mindre? Vet du hva? Jeg er livredd for prostataproblemer. Du må i hvert fall ha 25 utløsninger i måneden hvis du skal være basically sikret. Er det en sunn prostata? Ja, da blir det ikke noen prostata-problemer for meg. Nei, det tror ikke jeg heller. Det jeg lurer på, det er jo at når slutter den å funke. Se på at hvis jeg er sånn 60, og jeg må nødt til å runke i 35 minutter, så kan jeg skjønne at jeg synes det er lei. Ja, det, jeg ser den. Kanskje litt greit her. Må man ha former for å være fin? Det er jo veldig individuelt. Ja, du kan jo ikke si ja, for det er totalt individuelt. Ja. Jeg har også blitt fan av det mer curvy-greiene. Først så vil jeg helst ha en sånn... Skikk på 35 kilo for en gang som har hatt. Men jeg blir eldre jeg også, og det er hyggelig med litt curves. Men folk er forskjellige, folk er ikke forskjellige. Absolutt, absolutt. Oi, den er bare veldig spesifikk. Hvordan ligger tiss når dere sykler? Oi, det... Det har jeg aldri tenkt på. Nei, ikke heller, men... Tissen er jo ikke... Den er jo litt ovenfor. Ja. Men du kan jo legge ned, men du vil jo ikke sitte på tissen. Eller vil du sitte på tissen? Nei. Nei, men altså, jeg har ikke så lang at jeg kan sette meg på tissen min. Det tror jeg ingenting på. Nei, kanskje det. Nei, den ligger helt normalt. Ja. Helt fint og pyntelig. Veldig, jeg skal ikke nevne navnet, men veldig bra spørsmål for en 0-5. Det er respekt. Ja. Kan gutter begynne å ta litt hint noen ganger? Nei, men det tror jeg aldri kommer til å gjøre, altså. Nei, jeg har alltid vært kjempe dårlig på det. Ja, jeg prøver å gjøre en greie ut av ikke ta hint.
Ja, ja, men ja, kan man at dere jenter heller bare begynne å si det? Ja, det må jo være bedre, altså, det er jo mye bedre, ja. Da bare lever i harmoni. For menn er idiot når det kommer til sånt, og vi er vant til at vi må jakte etter dere, så når dere jakte etter oss, så skjønner ikke vi en dritt. Vet du hvor mye penger en gjennomsnittlig mann bruker på å være ute på byen, bare på å kjøpe drinker til chicks? Bare for å prøve å kommunisere desperat, for at vi vet ikke hvordan vi skal gjøre det. Men det her synes jeg urettferdig. Hvorfor tar dere aldri det første skrittet? Jeg synes jo menn ikke gjør annet enn å ta det første skrittet. Det er ikke enig! Nei, det er mer som min egen del. Jeg kommer ikke dårlig på å ta det første skrittet, altså. Med mindre jeg har masse alkohol i blodet mitt. Ja, da kan det ikke være så ofte. Nei, jeg drekker ikke så ofte. Nei, det er min greie, kanskje. Så en gang i måneden, typ. Ja. Det kan ikke si at jeg er på sjekkeren heller, men... Dere hørte det her! Tessa tar et skritt mot noen, nei, jeg er ikke helt der, altså. Nei. Det skal mye til. Det er sånn, for jeg tar skritt uansett. Jeg tråkker opp løyper hele tiden, ja. bare for fun. Det ble litt forskjellig, det var gøy. Fra 1 til 10, hvor digg er det å runke? Nei, det er jo en 10, eller? Ja, men jeg føler det kan variere også, fordi at hvis du har hatt en sånn skikkelig runke da... Da er det fjerde personen. Ja, da er det litt fiksjon det går i. Da er det egentlig 2. Men vi må for det. Ja, men det kalles for kjederunke. Ja. Det er en kjede, altså, som gjør at det kan være runke da. Jeg kaller det selvskading, men kjederunking høres mye bedre ut. Ikke sant? Ja, det gjør det absolutt. Så. Jeg sa til en gutt at jeg likte han da jeg fikk som svar tilbake, I don't know, betyr det at jeg ikke har sjanse på? Hæ? Ok. Jeg sa til en gutt at jeg likte han, men så fikk jeg bare I don't know hva jeg syns tilbake. Betyr... Ja, det er han ikke interessert. Nei, han er ikke det. Han er ikke interessert. Fordi at hvis en gutt først, hvis noen streker ut en hånd, og da en gutt får muligheten. Ja, han tar ikke, den. Ja, han tar den. Ok, så jeg beklager. Du må ha gjort deg noe ille for et sånt svar. Ja, det er bare... det er noe bæsje på skassa der. Ja. Altså, et eller annet... Ja, kom deg videre. Hvordan ser man på gutter at de liker deg? Hva syns dere om ball? Var aldri på ball. Nei, jeg gikk på så lite skole at vi hadde ikke sånt. Oi, ikke det helt klart? Nei. Vi var 50 elever på barnet. Åh! Ja, men det er jo Nord-Norge! Hva er det du ikke har gjort på YouTube? Nei, det er mye, men om mer skal det bli. Drunket, og så leste jeg på testen mens jeg hadde det i hånda, så sier jeg vent minimum 3 dager. og så gjorde jeg det, og så skjønte jeg at wow, jeg har ikke gått 3 dager uten utrustning siden jeg var på leirskole med klassen, liksom. Har du det? Nei. Det skjønner jeg jævlig, det er gærlig. Hvordan ser man på gutter at de liker deg? Ser du at jeg liker deg? Nei. Føler du at jeg tar det første skrittet? Nei. Jeg vet da faen, hvis de liker bildene dine på Instagram. Ja, det er jo et veldig godt poeng også. Men det trenger ikke bare å være det, det kan jo være... Nei, vet du hva det er? Jeg vet det faktisk ikke. Nei, det er sikkert veldig individuelt. Men jeg føler at i dagens samfunn, for det er ikke sånn... Det er sosiale medier. Ja, du får ikke lapp i tiden lenger, liksom. Du er nødt til å følge med på de bullshit-tegnene, som likes. Ja. Og hvis du får en kommentar, så er det jo bare å kjøre på. Det er jo... Ok, skal vi se. Hvorfor går de fleste guttene på yngre jenter? Er det din erfaring? Ja, nå er jeg fra Nord-Norge, og der er det godt. Ja, men der føler jeg det er nesten påbudt. Jeg føler det er bare en sånn samfunn, altså en greie generelt. Mm-hmm. For jeg tror jenter generelt liker eldre menn. Ja. Fordi at vi menn blir moden på et tregere nivå enn det jenter. Ja, jeg er 16 år den da, så... Det er du. Ja, det... Jenter på 18 år er kanskje like moden i hodet sitt som en 25-åring, liksom. Ja. Så... Takk Gud for at de jenter liker eldre menn, for at plutselig når jeg tenker... Eldre damer kan jo være flott. Ja, men jeg er faktisk sånn, jeg har jo svært lite tiltrekning til alt funkt. Jeg liker, I love me a grown woman. Ikke sant? Ja, pooling. Det er mye pooling der. Mye pooling. Hvordan er det å ha skjeggvekst? Det er litt gøy. Ja, vi er faktisk 2 stykker her. Ja, Norges jævleste. Ja, vi er faktisk 2 stykker her. Ja, Norges jævleste. Du klær skjegg mye bedre enn jeg ikke har skjegg. Du vet da, det har jeg mye å skjønne også. Å ha dårlig skjeggvekst. Hvis du har sånn, hvis du virkelig prøver, og så... Det tror jeg ikke er så fett. Ja, men jeg kan jo huske fra den tiden jeg ikke kunne gro et fullt skjegg. Åh, da du var 11, mener du? jeg er veldig takknemlig for at jeg har skjeggvekst. Ja. Jeg skulle heller ha skjeggvekst. Bryr gutten seg om hans jenta være et par kilo ekstra?
Der må jeg si, nå må jeg si at nei, det trenger absolutt ikke annet tid. For min del, da? Nei, for jeg merket så jævlig mye på, det kommer, altså det er så mye kroppsbygninger, og det er så mye forskjellig, og ditt og datt. Preferanse, ja. Noen vil ha 35 kilo, noen vil ha, ja, 175 kilo, ja, det, og alt imellom, men det er sånn. Det er, og mye imellom. Blir seksuelt tiltrukket av trynet eller sjela. Det er løgn, jeg elsker et godt trynet. Ja, nei, de må ha et bra trynet. Ja, men det er faktisk min absolutt viktigste. Ferdig. Det kan ikke dårlig. Men det var ikke så mange spørsmål, vi fikk jo 30 minutter. Så jeg overlevde altså en Fredrik Haraldsen-video. Ja, jeg gjorde det. Og det var bare noe mindblowing-ting som fant lyset. Ja, det var det også. Ja, det er veldig nysgjerrig på hvordan det her skal pakkes inn og redigere og sånt. Ja.